Hva gjør du egentlig hvis du ikke har Photoshop C6, ikke har Photoshop Elements Du har faktisk ikke et eneste bilderedigeringsprogram som du liker. Men du trenger et. <laughs> og du trenger et som er gratis. Ok, da har du litt forskjellige alternativer. Det første og mest kjente, det heter GIMP. Personlig så er jeg ikke så veldig fan av GIMP, fordi at jeg syns brukergrensesnittet er litt rotete. Men hvis du lærer deg å bruke dette programmet her, så er det faktisk kjempeavansert. Men hvis du trenger et program som er litt enklere, og det må være helt gratis, så har vi funnet det perfekte alternativet for deg. Og ved hjelp av dette programmet her så kan du redigere bildene dine, gjøre akkurat det du vil, og det er kjempemasse kule resultater du kan få ved bruk av dette programmet. Slå følge. Velkommen tilbake til denne videoen her som rett og slett skal handle om bilderedigeringsprogrammet Piksler. Det finner du på Internett, det er gratis, og det er kjempe, kjempe godt program. Altså, jeg er virkelig Dette er nydelig, dette programmet. her. Ok, så du har tre forskjellige alternativer. Den i midten, den er den jeg har lyst til å jobbe med. Den er ikke kjempeavansert og ikke veldig enkel. Den er midt imellom. Så jeg trykker på den, og da får vi fire forskjellige alternativer. Du kan begynne å redigere et bilde, eller du kan velge kollasj. Jeg velger kollasj. Så får du muligheten til å velge litt forskjellige alternativer her. Og Det jeg skal begynne å bruke, det er rett og slett dette. Det er jeg fornøyd med. Når jeg trykker pluss nå, så får jeg muligheten til å laste opp et bilde. Og Det bildet jeg har lyst til å bruke, det er dette bildet her. Og Så har jeg lyst til å laste opp enda et bilde. og Det er dette bildet her. Ok, Så jeg skal legge til tekst her. Og dette bildet her har jeg lyst til å få i svart-hvitt. Så for å redigere et bilde, så trykker du på det ikonet her. Da åpnes dette bildet opp, og alle de forskjellige alternativene kommer opp her. Det første vi skal gjøre, er å gjøre dette bildet svart-hvitt. og Det gjør du ved hjelp av adjustment, så jeg trykker på den. Og da får du opp mange forskjellige alternativer. OK? Men det vi skal bruke, det er color. Også her har du saturation. Jeg tar den helt ned. Fantastisk. Apply. Da er dette bildet her blitt svart-hvitt. Så går jeg til Crop, og så beskjærer jeg dette bildet litt, så det får en litt bedre komposisjon. Fornøyd? OK. Så skal vi se. Noe mer jeg har lyst til å gjøre med dette, er kanskje å legge til bitte bitte litt kontrast i bildet. Sånn. Og da er jeg fornøyd. Det er ikke noe mer jeg skal gjøre nå. Og når jeg nå trykker Save, da blir dette lagret. Da kan jeg ikke gå tilbake. Okay? Så når du trykker Save, vær helt sikker på at alt er perfekt. Fordi at hvis du hadde gjort en endring nå, før du hadde trykket save, så kunne du bare trykke undo. Og da gå tilbake i tid. Men når du trykker save, da er dette lagret. Sånn. Dette bildet er svart-hvitt. Fantastisk. Og nå skal jeg jobbe med dette bildet. her. Jeg trykker på det. og Det første jeg skal gjøre, er å beskjære dette bildet her. Og Jeg vil fjerne hele båten og kun bruke dette blå laget her. OK. Kun blått. Og det jeg skal gjøre nå, jeg trykker på tekst. Og Så velger jeg bare en alternativ her. Jeg trykker på den. Så skriver jeg 'Vi hadde en fin tur til Shetland'. Sånn. Ok, Så vil jeg gjøre dette litt større. Plasserer det i midten. Sånn. Og så skal jeg velge en annen font. Skal vi se si, Droid Sons? Nei, ikke den. Der. Denne var kjempefin. ok? Sånn. Apply. Da er dette her lagt til. Nå kan jeg ikke gjøre endringer. Når jeg har trykket Apply nå, da er teksten endelig. Så den eneste måten å gå tilbake i tid nå, er å trykke Undo. Men jeg er fornøyd med dette, her, og når jeg nå trykker Save, da blir dette en endelig endring. Nå kan jeg ikke gjøre noe mer med det. Så jeg trykker Save. Og det jeg ser nå med en gang, det var litt synd. Fordi at um, teksten her er nesten utenfor. Veldig, veldig synd, rett og slett. Um, Lurer på om jeg kan velge resize nå Ok, Jeg vet ikke hvordan dette fungerer. Vi får se. Save. <laughs> det fungerte ikke så bra. Og dette er litt av de tingene som gjør at okay, det er ikke er Photoshop, dette her. Du har ikke så mye bevegelsesmulighet, rett og slett. Men det gjør ingenting. Um, OK. Sånn. Apply. Save. Og da har vi alternativet. Da ser det sånn ser dette ut. OK? Dette har blitt ganske stilig, um, og uh, som du ser, det er veldig enkelt. Og resultatet er nesten perfekt. Um, og før jeg gir meg nå, så får jeg muligheten til å gjøre enda flere endringer. Så nå kunne jeg f.eks. gått inn og valgt en ny endring. Åh, oh, gud Ja, det der var stilig. Knallstilig apply. Og da er jeg faktisk ferdig. Dette er nydelig. Og når jeg nå trykker save så får jeg muligheten til å velge navn, og da kaller jeg den for Shetland. Og når jeg nå trykker save før jeg gjør det, så bare tar jeg kvaliteten opp til 100 Save. Lagrer den på skrivebordet. Bang. Da har vi redigert et bilde. Kjempeenkelt. Kjempestilig. Og virkelig, bruk dette programmet her. Del posten med andre. For dette programmet her er rett og slett det mest geniale programmet jeg noen gang har sett på Internett, som er gratis, og som lar deg redigere bilder på Internett. Mitt navn er Smed Føgstad, og på vegne av utdannet.no, så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.